Ja, nå er vi i Vefsna, fisker vi kvalfors. Og det hopper bra med fisk. Så det er et tidsspørsmål før det smeller på. Nå er Arne på nesi her. Det ser ut som han gir seg der. Gått halve strekka, eller gått en tredjedel av strekka. Nå har vi slappet litt. Han går lenger ned, han. Han går forbi fiskene. Ja. Ja, det er en luring. Nå skal han ta laks bak meg nå. Der er han. Åh, han kommer med oppover. Han tok et bra ras, altså. Faderen, nå er han. Ja. Han kommer opp igjen, men. Hvordan er det rundt hjørnet? Er det bare kaos rundt hjørnet der, eller? Vi kunne kanskje prøve å ta den der, men. Nei, fy faen, det er han der. Tung, altså. Ja, gå ned, Arne. Gå ned. Fort deg. Nå stikker den. Ja, nå henger den jo der. Ja, det må vi. Nå skal jeg prøve å styre den inn. Hvis du. Ok. Prøv. Gå ned på nedsiden. Der, ja. Bra. Nydelig. Skal vi se. Jeg skal bare slakke. Nydelig. En nydelig vefsnelaks. Nå er det støt der. Herregud.